Velkommen til 12. desember. Jula for meg ikke kun selve julaften, men også hele førjulstida. For å få den best mulig og skape julestemningen, så må man ha et beinhardt tidsskjema. Og da har jeg lagt operasjon ultimat julestemning, og den går som følger, folkens. Første del består da av å pynte til advent. Man skal da få masse lilla, og man kan ha sykt fint og bare tenne lys og kose seg. Og det dritviktig å kose seg masse i adventstida. Jeg har en regel. Man får ikke lov til å høre på julesanger, eller drikke julebrus, eller gjøre andre julerelaterte ting før 1. desember. Og så kommer man til 1. desember plutselig. Og da begynner alt julerelatert. Først, vi kan jo ta dette med julekalendere på TV-en, og det å komme gjennom alle sammen. For det er jo så viktig å få med seg alt som skjer av julekalendere. Kvelden begynner klokken 6 med snøfall, og etter det så setter jeg på fra nett andreårselevenes jul, sånn 6:30 til kanskje, ja, 6:30, 7:30. Og da har jeg hele 5-10 minutter til å gå en tur på toalettet, finne noen pepperkaker og bare kose meg før neste julekalender begynner. Og det er det julekalender som begynner på TV2 Zebra 18:40 til 19:00. Men her har vi jo et krasj, fordi at på svensk TV1 så begynner det også en julekalender 6:45 til 7. Og den må jeg også få med meg, så jeg pleier å ta opp den og sette den i gang med en gang de julekalenderen er ferdig. Så jeg setter den på fra 7 til 6:45, og etter det så har jeg et kvarter til å gjøre andre ting før den danske julekalenderen, den andre verden, på del 1 begynner 7:30. Det går fint å se på fram til 7:45, for da begynner den unge Fleksnes. Så jeg tar opp den unge Fleksnes, ser ferdig den danske, setter på unge Fleksnes klokken 8 til 7:45, og da begynner nissen over koget her, ferdig 8:30. Så det er et stramt tidsskjema. Hvis man ikke får med dette her, så er det krise, altså. Og så, med julekalenderen under kontroll, kan vi bevege oss litt utover i desember til andre del. Og det er juleverksted. Da skal såpe smeltes, lys skal dryppes, hjerter skal toves, dorullister skal stappes, mandler skal brennes, og julekort skal klippes ut. Mellom alt det her så får jeg tid til å strikke noen gensere, og kanskje får jeg tid til litt julegaveshopping og en del julepynt. Så beveger vi oss over til periode 3, og da er det 7 slag som skal bakes. Jeg pleier å bake smultringer, sandkaker, skrubbsnipper, sitronkaker, gor- og kromkaker og fattigmann. Og mellom disse slagene så pleier jeg å smelle i gang noe flattbrød og lefser, og jeg pleier å slakte en liten gris som vi lager sylte av, som vi har ribbet til julaften også. Så det blir kos. Så kommer vi til siste periode, og den består av gavepakking, utkjøring, julebord, julepynt, julebad og masse annet sosialt. Og når vi snakker om julebad, jeg pleier å være hos familien Sæter og bade i Stampen. Og Guro og Maren, jeg vet dere ser på nå. Så god jul til dere. Vi må videre. Bitte lille julaften så pleier vi å kjøre ut i nærmeste butikk for å handle juletre av en fyr som står der. Så tar vi det med inn og pynter det lille julaften, setter på stjerna og så alt klart til julaften. Og da er det jo selvfølgelig NRK-kavalkadene som står på programmet. Og den 25. så senker jeg skuldrene, for da er alt av juleforberedelser ferdig, og jeg kan endelig slappe av med en sinnssykt julestemning. Man blir sliten av å få en så bra julestemning, da. Man gjør det. Det tar på. God jul da, folkens.